Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bil & Hort, Oppstygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helgevold, og kjøkken fra HTH Haugesund. Ja, velkommen tilbake til Haugalandet I dag. Vi har fått en ny gjest I studio her, Ferdinand Kronhaaland, som vi bruker som fotballekspert. God dag, Ferdi. God dag, god dag. Du kommer nesten rett fra Spania. Du har vært nede I Barcelona. Jeg har vært nede og scoutet på litt spillere, så det har vært en fin tur. Og kanskje det kommer noen nye spillere til FK. Nei, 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 nei. Det var jobbtur, var det ikke det? Ja, det var jobbtur. Fått litt farge, ser jeg. Ja, takk for det. Det var, ja, nå det jo blitt fint her igjen, men hvordan var tempen der nede? Ja, det var fantastisk. Det var over 30 grader, så det var... Det var helt nydelig. Ja. Du skal få snakke litt om det som har skjedd I sportens verden om litt, men først skal vi til Utsira. Nei, ikke til Utsira. Vi skal til Røver. Ja. Må ikke blande det. Røver skal vi til. Og Tordis Rasmussen, som døde på tirsdag, som var 86 år gammel. Vet du litt om det? Ikke røp for mye, men... Nei, jeg kjenner henne ikke så godt, men jeg vet at du kom til Røver som lærerinde, så det heter da, I 2050, og traff en fisker da, så hun ble forelsket, og så ble hun værende på Røver. Så vet jeg også at hun har gjort ganske mye bra for samfunnet der ute. Hun jo blitt en veldig sentral person da. Ja, hun var en legende, rett og slett, og I helga så har jeg holdt på å gnikke på denne reportasjen her. Takk skal du ha. Se med gullklumpen. Nei, han det bare bra, han. Tordis, jeg forstår det sånn at det oldebarnet du ser på her nå? Ja, et av de. Gratulerer med dagen med Egosei. Jo, takk for det du. Du jo selveste mor Røver. Hvor gammel blir du I dag? 84. Da må du få lov å sette deg ned I campingstolen igjen. Ja, det De bringer frem både smil og tårer, de gamle TV Haugaland-reportasjene med Tordis Rasmussen, som gikk bort I forrige uke, 86 år gammele. Da vi treffer barnebarnet Randi og datter og Ingunn, kommer det tydelig frem at det et svært avholdt familiemedlem som har gått bort. Ingunn, hvordan det å se disse gamle reportasjene med mammen? Jeg synes det var sånn fint. Det vemodigt, men det var sånn fint også. Altså. Det kjekt å se, og interessant, like interessant å høre på det hver gang. Ja, for hun gjorde seg virkelig på TV. Jeg tror hun var en av de kjekkeste intervjuer. Ja, hun var kjapp I replikken, vet du, og hadde svarene på både på lager og på lur, skulle jeg si. Og hun var jo kunnskapsrik og humoristisk, og ja, jeg tenker hun gjorde seg godt på TV også, altså. Hun gjorde det. Hun gikk altså bort på tirsdag, så hva tenker du om når du ser disse gamle bildene nå? Jeg synes det fint. Det klart det trist også, og vemodigt, for du, ja, det liksom sånn med huskene, og har lyst til å huske det. Jeg tenker det fint å ha de reportasjene. Hvis Sarno blir stort, eller du bare har lyst til å se litt igjen, så kan jeg gå inn der og kikke. Og så det vel litt godt å se, sånn som hun var, munnrappe og ja, humoristiske. Ja, jeg helt enig med Randi der om å ha deg, at du kan gå inn og se, for det nok med å høre stemmen. Mm. Du ser positivt på det meste, Tordis? Ja, hvis ikke så skjems jeg. For jeg har så mye å være takknemlig for. Har du lyst på en kopp kaffe? Ja, det har jeg også gjort. Ja, det var skikkelig traktering her. Du må fortelle hvor vi her, Ingunn, for vi jo ikke på Røver. Nei, nå vi ikke på Røver. Nå vi I barndomshjemmet til Namor, og det I Skånevik 82. Så her vokste hun opp, altså? Her vokste hun opp rett med Flottmyr. Mormor, hun ville bygge husen der med Flottmyr, sånn at hun kunne ta imot gjestene når de kom fra Vikedal. Hvor tid var det du overtok barndomshjemmenes Tordestad, sier Olav? Ja, vi overtok det for 8 år siden, når foreldrene mine døde. Så 25 år på Tordestad, så flyttet vi til byen. Det var ikke noe kjekk beskjed å få på tirsdag når dere fikk høre at Tordestad hadde gått bort? Nei, det var trist, samtidig så det var jo ikke uventet. Så det var en sånn blanding. Det klart hun var trøtt og leie av mange ting nå med sviktende helse og så videre. Så sånn sett så var det vel noe hun egentlig selv ønsket, men for oss å sitte igjen så er det jo trist. Du hadde god kontakt med henne, forstår jeg?
Tordes hadde jeg veldig god kontakt med gjennom hele livet mitt, i alle faser av livet. Helt ifra jeg var liten guttunge, så var hun favorittant oss og kom innom her og slengte seg på benken og spente av seg sokkene og tok twistskål og helte i fanget og plukket ut det hun hadde mest lyst på. Så hun følte seg veldig hjemme her og var som en del av familien vår. Ja, hun var altså så frodige, jordnære og løyen, så jeg fikk inntrykk av. Ja, hun var det, og hun var alltid til stede. Altså, hun hadde en ualminnelig evne til å få kontakt med folk, og du følte at du ble verdsatt når du snakket med Tordes. Så hun var levende interessert i hvordan vi hadde det, og følte med på familie og slekt helt til det siste. Hun var veldig interessert i alt som skjedde. Hallo, Tordes! Hei. Du har ikke plass til stor familie her inne, ser jeg? Hva? Du har ikke plass til noen store familie inne i denne bilen her, ser jeg? Altså, han er registrert for 3, for det er et sete her. Men han skulle vært 20 centimeter lenger, for det er så liten plass for beina bak i der. Det går fint med 2 unger, men jeg har 2 pensjonister bak i der også, jeg. Tora, du vokste vel mer eller mindre opp, mener Tordes? Ja, faktisk så gjorde jeg det. Er du fra Vikedal? Jeg er fra Vikedal, men det var krig, og Tordes, hun bodde i Haugesund, og der så det ikke så bra ut. Der så hun bodde, tyskerne hadde okkupert mye rundt, så hun fikk være mye av barndommen i Vikedal på gården hjemme. Så vi hadde en trivelig barndom og lekte fritt og godt, sånn som unger gjorde på den tiden. Jeg går ut fra at hun var minst like livlig da som hun var som godt voksen. Ja, det er sikkert. Tordes, hun var med på alt. Det var veldig masse store gamle trær på gården. De klatret vi i, og Tordes var alltid den som får øverst. Og der var de fineste morellene som måtte helt i toppen, vet du. Hvor vemodig blir det nå å reise ut til Røver og ikke kunne treffe denne Tordes der ute? Det blir et voldsomt savn for hele slekten, må jeg si. For hun var ekspert på oss å holde kontakt med hele slekten, altså. Så det blir et voldsomt savn. Ja, det var det løgnet, det kan du tenke deg. Da var jeg klar til russetreff i morgen. Oi! Da må du forklare hva det betyr. Tordes, hva kjole er dette? Russakjolen min. Russakjolen din? Ja da, den hadde jeg hver dag jeg gikk på skolen i russetiden. Her er bare kake til dere. Det er det for tante Tordes. Her kommer de med eplekaker og greier. Nina, du må slå deg ned, du også. Tordes likte seg også godt her i barndomshjemmet. Hun kom ofte på besøk, forstår jeg. Ja, hun kom plutselig bare og banket på døra, og så var hun her på en måte. Hvis hun var i nærheten på et legebesøk eller noe sånt, så hentet vi kom hjem, og da satt hun enten bak i hagen, eller så kom hun inn, og hun krellet seg opp i sofaen her og slapp det godt av. Så det blir et savn når dere ikke får det besøket lenger? Ja, jeg tror det. Det vil det bli. Mm. Man gratulerer med bryllupsdagen, forresten. Jo, tusen takk for det. Var det derfor det er eplekake i dag? Ja, kanskje det var det. Jeg tror vel heller det var til ære for både gjestene og det Knut. Hvor lenge har dere vært gift nå da? Nei, nå er det 33 år, gitt. Ja, det er jo en prestasjon. Ja, det har det bare vært en glede å være gift med Nina, men det er kanskje en prestasjon fra hennes side å holde under meg. Men tilbake til Tordes. For meg så fremstod hun som utrolig kunnskapsrike. Hun fortalte turister om røverulykker der ute. Hun visste liksom alt som skjedde. Det er et sånt historieverk som forsvinner her nå. Ja, det er det. Men heldigvis så har vi noen ganger tatt oss tett opp når hun er guide. Og du har jo en del på film. Så vi må jo bare sette oss ned og så prøve å lære. Han ene her, så gikk det båten, han fant de vel på en liten holme etterpå? Ja, de fant de 28 i løpet av en vekkes tid, så det har sikkert vært under dekk de fleste. Men de to fant de senere, og han til venstre, han var så flink å svømme, fortalte de, han var akkurat en kobbe. Og han fant de på en liten holme lenger vest, og trøyet lå at med like. Denne modellen her, Tordes, dette er sånn som røver så ut da røverulykker skjedde? Ja, det er de husene som var den gangen. Og så står det nummer på taket på de husene som mistet noen av sine. Og så står det samme tall og der med navn og alder på de som kom vekk.
Ja, når Tordus snakket om den forferdelige røverulykken i 1899, alle hørte etter da, for å si det sånt. Ja, det gjorde de, og av og til så fortalte du liksom at de kom igjen der på landet der, og var, det var jo ofte blåturer, sant? Så de var jo godt humør og gjerne en voks i neven og sånn. Så kom de opp der med ut forbi bedhuset, og så gikk de inn, og det ble så stilt av og til, så det var helt løye, det var akkurat så du kunne ha en knappanål, så datt på gulvet, og tårer i øynene og sånt, og ja, så det var utrolig sånn kontrast. Men når det gjelder selve ulykkesdagen da, hva regner en med, hva har skjedd, hvorfor gikk båten ned? Ja, det er jo ingen som vet, for det er ingen som levde, men gamle karrene her ute, de var nok så sikre på at de hadde de var kommet ut i fjorden, for han der hadde vært oppe på Havnaberg og sittet. Og så har stormen kommet så plutselig, og så har de sittet at de ikke klarte å krysse seg opp, og så har de snutt og ville ha gått inn igjen, tror de. Og så i snøbøyen og mørkene som etter hver kom, så har de seilt seg opp i brenningene. Tordes Rasmussen og Beate Nedrebø var de to eldste innbyggerne på Røver. De to venninnene var gjester i julesendingen våres for 2 år siden. Nei, vi ble jo kjente noen av kom ut og var der et halvt år og skulte før. Men så var hun jo så heldig at du traff mansen der ute, så kom hun ut senere og ble buende. Ja. Og da ble vi jo nærmeste naboer. Ja, her ser vi altså koselige bilder av Tordes og bestevenninne Beate, som ble 89 før hun døde i mai i år. Det var et stort samfunn av Tordes, for de hang tett sammen. De hang tett sammen, ja. De hadde i hvert fall kontakt hver dag. Og de var jo en del av den harde kjernen i kaffegjengen på butikken. Så hun som jobber der, hun Gerda, hun har sagt at det er et stort savn når begge de er vekke. Ja, jeg tror ikke det er bare meg, så liksom, når de tenker på Røver, så er det kanskje de to, og spesielt Tordes, en tenker på? Ja, det tror jeg nok de fleste har fått med seg de. Og jeg tenkte på mormor, altså hvor vanvittig mye folk hun har guidet på Røver, og hvor mange hun har gjort inntrykk på. For stort sett hver gang så kom vi tilbake oss ifra de guidede turene for eksempel, og var litt sånn litt kry og litt flaue for at de hadde skrøtet så voldsomt, så hun ble så ja, tok det til seg altså. Men ja, men du var knallgod og guidede også. Det var det. Ja. Jeg må komme inn til deg, eller? Jo, vær så god, kom inn til. Tusen takk. Og kan vi gå inn her og ringe, ja? Ja. Ok. Jeg skulle heller satt fersk og onsdag opp på morgenskvisten, men så tidlig gadde jeg ikke stå opp. Du var utrolig sosial, Tordes. Det merket jeg i hvert fall tidlig. Ja, det var jo. Og hun prekte jo med alle. Og jeg husker jo jeg av og til når vi reiste en del til Lillesand, når vi var små, for vi hadde en tante der, at jeg syntes det var flaut av og til, for hun snakket jo til alle. Men så traff vi jo mange kjekke folk også, og var sånn interessante folk igjen. Så hun hadde jo mye kjekkere tur enn mange andre, kanskje. Du har aldri sett FK Haugesund i kamp. Du har aldri sett Jostein Grinnau i levende livet, stemmer det? Ja, det stemmer det. Ja. Men hvorfor har du da fått sånn sansen for Jostein? Jo, for han er så herlig naturlig og ikke tar seg selv. Og hvis de skryter av en som er så flink å skåre mål, ja, da har han og to andre som springer rev av seg for å gi dem en baller. Jeg synes bare han er helt herlig. Jeg, altså. Du liker den der friske måten han snakker på? Ja, så rolig Stein. Det er ikke noe sånn asmann heller. Han kjeller, kan han måle seg med han Jostein? Altså, det går ikke an å sammenligne, for det er på to helt forskjellige områder. Det blir ikke sjalu, altså? Nei. Hvordan er det å sitte her og se dette live? Jeg tror jeg må begynne å gå på fotballkamper igjen. Det var så skoj. Skal vi se hva som skjer nå? Skjønner! Der kommer han, Jostein, endelig. Nå skal du få møte han. Ja, hva? Jeg har hørt så mye om deg. Ja, i like måte. Jeg tenkte at dere ville komme. Ja. Hyggelig, Jostein. Jo, ja, vi kjenner deg. Jeg har lyst til å si noe spesielt til han. Si hvorfor du liker han så godt, Tordes. Jo, det er fordi han er så naturlig. Og er seg selv.
Og jeg håper du aldri forandrer deg. Hvis det går dårlig, så må du ta det med godt humør, og hvis det går bra, så må du ikke bli høy på pæra. Ja, det er meg helt enig. Ja. Du må balansere det. Ja, når det går godt, så må du dra det litt ned, og når det går dårlig, så må du dra det litt opp. Ja, så jeg er enig i det. Og det å ha en 78 år gammel dame som sitter og heier på deg ute på røver, det må jo bety noe spesielt. Ja, det betyr alt det. Det er jo det fotball handler om. Skal vi få en god klem her til slutt, eller? Ja, ja, det er greit for meg. For meg også. Man finnes ikke i det også. Han tar meg vel på kammer, så nå er det på. Ja, det så ikke ut som Kjell ble så voldsomt kjellig for det. Men det at du likte Jostein Grinne, ja, det var liksom jordnær, uhøytidlige folk du likte, føler jeg. Ja. Hun likte jo de aller fleste da, og hun kom i kontakt med folk overalt, og hun snakket med alle. Men sånn som jeg opplevde det, så var det to kategorier mennesker som hun strevde med. Og det var hvis de var selvhøytidlige og skråsikre. Og hvis disse to egenskapene også var forent i samme person, da strevde tante Tordis. Det var første mann på røver som fikk oppvaskmaskin. Bare så du vet det. Skal ikke prøve meg. Ja, og hun var jo en kontrast til seg selv, Tordis. Hun var en kristen dame, men det kunne bli ganske freskt rundt her for det. Ja, hun var glad i å fortelle alle sånne groviser og sånn. Og hun hadde så mange sider da. Hun kom ikke til å bli glemte med det første? Nei, hun hørte det. Når jeg kommer kjørende, så står de og ler og peker, ha, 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 ha. Og så er det alvorlige mener på å lukke opp døren, og så sier jeg, er det meg eller bilen dere ler av? Åh, nei, nei, nei. Tora, det passer seg kanskje ikke, men likevel, jeg må jo bare spørre deg, en av disse her gåvesandene, Tordis, lar de seg gjenfortelle, eller? Ja, vi kan jo prøve, og det siste var, det var jo så sent, så i forrige veka, siste gangen jeg besøkte henne på sykehuset, så mimret meg, og så kom den historien, og Tordis fortalte den. Og historien var sånn at i Vikedal, i krigen, så var det kommet en flyttende, en familie, ifra Nord-Norge, og de hadde med seg en liten gutt, og han var blitt 2-3 år, han var enda ikke døypte. Så det skulle gjøres i kirken i Vikedal. Og så hadde de kalt han Per hele livet, men så skulle han da få et familienavn, og det var Ole Peder Liljenskjold Magnus, oppkalt etter en onkel. Og han var i kirken på egne bein, gikk på egne bein bort til døypefronten, og alt gikk så det skulle. Og så når han kom hjem da, så var det en gammel der på gården som spurte, så du døypte du i dag, Per, sa han. Ja, da sa han, det var han. Ja, hva heter du nå da? Og så svarte han på klingende nordnorsk, vet du. Ja, før heter jeg Per, men nå heter jeg Ola Per. Og så var det noe mer også, men det kan jeg faen ikke huske. Så kommer dere fart i denne doningen din da? Det går jo seg klokka. Men snakkes da, Tordis. Ja da, snakkes på konserten. Ja da. Ja, jeg husker fortsatt hvordan jeg stokk når jeg kom helt ut og kjører med den farkosten sin. Men for en flotte dame altså, Tordis Rasmussen, hun kommer ikke til å bli glemt der ute. Hun fikk jo de fykende makere også i 2018, vel fortjent. Og så er han jo herlig i den der episoden som jeg viste her. Hun har aldri møtt Jostein Grenau, alltid drømt om det. Vi tar henne med på stadion. Og Kjell, mannen, altså, han ble ikke så kjellig likevel. Nei, det er den episoden jeg minnes ja. Godt. Men du så det at det var en skikkelig dame ja, hele veien? Absolutt, ja, absolutt. Så begravelsen den blir på, mener jeg det er på torsdag, nå ble jeg litt i tvil om det, men i alle fall det kommer nok til å være folksomt på bedehuset på Røver den dagen. Nå skal vi over til noe helt annet, nemlig sporten. Sporten presenteres av Lærvik Ur. I sporten skal vi starte med oppgjøret mellom Bodø/Glimt og FK Haugesund og kikke på skåringene der. Det endte jo 1-1, som du sikkert har registrert. Etter 49 minutter så var det Runar Espejord som var sist på ballen. Typisk sånn Bodø/Glimt-skåring ferdig.
Ja, det är det och det är vanskligt att hamla upp med när det kommer så många folk i box där du ser det 6-7 man i box. Lite dålig försvarsspel av Tore sitter helt uppmärksam där, men det är mycket folk i trafik i box så det är inte lätt att ta ut. Då ante vi ju det värsta att detta kunde gå skicklig gale, men efter 58 minuter, alltså snart 10 minuter efterpå, så är den sjelden målskårare Julius Eskesen sist inte har skårat på holdt nesten på seg åravis, har virket helt vaksinert mot å score. Han klarer å sette innlegget fra Peter Terkelsen i mål, og det var herlig å se rett og slett på alle måter. Ja, det er fantastisk, og det er en spiller som har stor utvikling, synes jeg. Jeg synes han tar steg for hver kamp jeg ser han. Så var det selvfølgelig utrolig kjekt for han at han fikk et mål nå. Nå venter vi litt på den der berømte ketchup-effekten, men dette er en utrolig spennende spiller for FK Haugesund. 1-1 mot Bodø Glimt, en sterk prestasjon. FK Haugesund fikk kanskje litt hjelp i at Bodø Glimt hadde en tøffe kamp mot Zürich torsdagskvelden, kanskje, i beina? Nei, helt uenig. Dette er en gruppe med 25 professionella spelare. De kan rullera akka så de vill och de. Ja, men de rullerar ju inte. Nej, men det är det som gör det god för det att de är så gott tränade att de också spelar två kamper i veckan. Jag har ingenting att säga för dig. Det har de gjort i många år allerede och de har vunnit elitserien år på år. Så jag har ingenting att säga för det här. Det är heller cred till FK som kommer upp där med stor vilje, stor guts och på fotbollsspråk som säger stora ballar. Noll respekt och bör egentligen ta hem 3 poäng. FK Haugesund hade en gedigen möjlighet på slutet där vid Christos Safaris. Är han lite för lite vant med att vara i de situationerna? Ja, det kan du gärna säga för det är faktiskt gott poäng. Han är nog inte så ofta i positionen att avsluta, men likaväl så bör han få mer ut av den där. Så där bör FK ha med sig 3 poäng. Nå spekulerer Eurosport i at Christos Safaris er ønsket av Bodø Glimt. De skal visst nok ha kommet med 3 bud allerede som er avslått fra FK Haugesund hold. Tror du på det? Opedal i FK Haugesund avviser jo det om for Haugesunds avis. Ja, men det er jo helt uaktuelt å selge han til Bodø Glimt, sånn som situasjonen nå. Han skal ut i utlandet neste gang han blir solgt. Så han skal selges for 30 millioner til en klubb i Europa og ikke til Norge. Per-Arne Fiskekjøn, du sitter jo i FK-styret. Du har vel fått fasiten her, du er oppdatert? Nei, overhovedet ikke. Men jeg får svaret når svaret ligger der. Som supporter, du er jo det jo. Håper du at Safaris blir lengst mulig, eller håper du at vi virkelig casher inn på han i vinter? Ja, han er vel ikke akkurat der at han får 30 per i dag, men fortsetter han slik som han har gjort i Haugesund, så kommer det. Men du ser hva andre norske klubber får for dårligere spillere enn han, så er jo jeg enig at det er minst 30 egentlig. Ja, men jeg liker jo heller tilnærmere til Safaris, for han sier han stresser jo ikke. Og det skal jo ikke FK Haugesund gjøre heller. De skal jo bare bruke tid på han, så skal de bare foredle han, lage mer gull av han, og så skal de selge han og rette tidspunktet. Det er litt sånn som de gjorde egentlig med Badu. Altså, de må ha store baller, altså. De må stå i det. Og så kommer det til å bli gullkall for FK Haugesund gjøre det. Med det ene poenget i går, så er FK Haugesund nå opp i 29 poeng. Betyr det da at de trenger bare en 3 poenger til? En seier til, altså, så er plassen sikret? Ja, plassen er sikret. Det trenger ikke tvile på. Sånn som FKH fremstår nå, de er solide. Det er en sånn enorm soliditet over dem. Og nå må vi gi en stor honnør til trenerapparatet, for de har gjort en fantastisk jobb med dette laget her. Rett og slett. Nå skal vi til Avaldsnes, som spilte en enormt viktig kamp, for en gang skyld, i sluttspillet i går, Hima mot Åsane. Og der gikk det ikke bedre enn at Sunne Eide Bjørnebøle gjorde 1-0 for gjestene 13 minutter ut i andre omgang. Og Avaldsnes produserte nesten ingenting i hele kampen. Det var et frispark fra Hanna Dahl som gikk i stolpen og i keeperen og litt sånt, men ellers var det nesten null og niks. Hvor skremmende er det? Nå ligger de altså på nedrykksplass i denne her nedrykkspuljen, for å kalle det det. Nei, dette snakket vi om før i sendingen, Knut, at de hadde egentlig fått et kjempeutgangspunkt med det kampprogrammet de har fått. Nå har de rotet det skikkelig til. Nå skal de ha lyn borte, så er i form. Og hvis de har avvendt, så har de trodde at de var litt bedre enn de var i forhold til at de hadde en ok sesongavslutning på den divisjonen som ikke betydde noe, eller den runden som ikke betydde noe. Så nå har de suttet seg litt i problemer, altså. Så nå er jeg ikke så sikker som jeg en gang var. For nå har de virkelig en jobb å gjøre i forhold til å omstille seg og møte lyn borte nå, og så skal de ha Tromsø hjemme, og så de har en jobb å gjøre, altså. Så det programmet ble plutselig ikke så lett allikevel for dem. Vi skal høre hva Jon Arne Riise sa etter kampen.
Jon Arne, du tar deg god tid i garderoben med jentene etter 1-0-tapet for Åsane. Hva sa du til dem etter kampen? Nei, ordrett og sånt, og det tror jeg bare blir der inne. Men det ligger kort at jeg ikke var veldig happy. Hvordan forklarer du den dårlige prestasjonen i en så viktig kamp? Er det nerver som spiller inn? Hva er det for noe? Nei, det er litt uvant for oss å gå inn i kampen hvor vi skal styre da. Vi er ikke vant til det. Vi er vant til å forsvare oss og heller ta vare på de sjansene vi får. Men vi har jobbet hele uka og hver dag på feltet med hvordan vi skulle angripe kampen, og det ble ikke gjort. Jeg sa til jentene, det skal føle på den her i dag og morgen, og så møter vi tirsdag og fokuserer på en ny kamp. Og det er bra om fotballen. Kommer alltid nye kamper fort. Etter dagens tap så ligger dere på direkte nedrykksplass. Stresser det deg? Nei, absolutt ikke. Fordi det er såpass. Vi har spilt 2 kamper, 5 igjen. Vi tar 1 kamp av gangen, og jeg har nok tro på at jentene skal respondere etter en skuffelse i dag. Ja, Jon André Riise er fortsatt optimistiske, men det må vel en fotballtrener være. Det har jo noe med hva signaler han sender ut. Ja, klart han er nødt til å gjøre det, og han har nok sikkert hatt en fin prat med jentene i garderoben, som han sa. Og det tror jeg nok også, for de må strammes opp. For dette her har det vært en ren... Ja, de har nok tatt litt for lett på denne oppgaven her. Hanna Dahl, Avaldsnes kaptein, skrev autografer etter oppgjøret. Plikt skyldigst, men du kunne sikkert tenkt seg å ha vært alle andre plasser. Hanna, fansen må få sitt, selv om det var skuffende det som skjedde her i dag. Ja, det er selvfølgelig tungt. Vi må stille opp for de som stiller opp for oss, og håper vi at vi kan gjøre en bedre prestasjon neste gang. Jon Arne er positiv i forhold til at han tror ikke dette ender med nedrykk. Er du like optimistiske? Nei, det vi viser i dag er ikke i nærheten av det vi står for, så jeg er sikker på at vi skal slå godt tilbake. Det sier altså kaptein Dahl. Ja, det må de jo bare da. Men når vi ser hvor uhyre lite de skaper fremover, de hadde virkelig trengt en rutinert spiss i den situasjonen de er i nå. Ja, det hadde de trengt, men først og fremst må de stenge igjen bak. Altså, de skal ikke slippe en mål mot Åsane. Det er pri 1, og så får heller det offensivet komme som en konsekvens av at de står godt bak. Og jeg er jo litt uenig med Johan Riise at de ikke skal være vant med å styre spill. De møter et lag som kommer fra første divisjon, der skal de egentlig kontrollere fra start til mål. Så det er nok litt dårlig håndarbeid av trenerteamet også, for her skal de ha 3 poeng. Står Avaldsnes damene foran et virkelig veiskille nå? Hvis de holder seg, så får de klo i ganske mye økning i TV-pengene, og kan satse litt mer. Rykker de ned, så blir det desto vanskeligere å komme opp da, på et lite budsjett igjen. Ja, klart det blir steinvanskelig. Neste år så blir det ny tilførsel i forhold til ny TV-avtale og så videre, så det er jo ekstremt viktig. Det har kanskje aldri vært så viktig for Avaldsnes å være i toppserien som det har vært i år. Og det vil være krise for damefotballen, og ikke minst jentefotballen på Haugalandet hvis Avaldsnes skulle være så uheldig å rykke ned. Ja, og det samme gjelder jo FK Haugesund nå, men de ser jo absolutt ut til å klare seg. Helt til slutt, bilder fra Åsebøen i Kopervik. Der kommer det til å bli helgrønt etter hvert. Vi ser denne her karakteristiske grønne løpebanen nå. Filmet dette i går. Nå begynner kunstgraset å komme av. Så der blir det en slags offisiell åpning om noen få uker, tenker jeg. Det var rett og slett det vi hadde i sporten. Sporten presenteres av Lærvik Ur. Jeg må spørre her, i og med at vi har Liverpool-fan Anne Kjersti. Hvor surrealistisk var det første gangen du fikk høre at din Liverpool-helt Jon Arne Riise ble trener på Nordkarmøy på Avaldsnes, ute på en sletter der borte? Ja, i det hele tatt. Bare det å ha en tidligere Liverpool-spiller så nært, det er jo kjempesurrealistisk. Det er spesielt. Og så er det jo litt gøy. Det er jo det. Ja, du har hilst på han går utover. Jeg har ikke hilst på han live, faktisk. Du har hilst på alle de andre, du minner ikke han enklest av alle. Nei, ikke han som har vært nærmere, så jeg må virkelig ta meg en tur på Karmøy nå snart. Nå skal vi til konkurransene våre, som vi pleier jo å ha det hver dag. Nå glemte jeg å ta inn sjokoladen her fra Amundsen spesial, men i hvert fall det du vinner. Først nå til oppgaver vi kjørte på fredag, skal vi se. Hvor er dette her, henne? Nå har dere lov å si det hvis noen av dere ser hvor det bildet der er tatt henne. Er det noen som har noen idé? For å si det sånn, jeg skal ta de feile, gale svarene her først. Skal vi se. Jeg mener at dette er et anker som ligger på syre. Det er dessverre feil. Ankeret er ved det gamle sjømannshjemmet på Bakerøy nå. Det er ofeil.
Stedet Kajen i Åkrehamn. Det er feil for det korrekte svaret, og det svarte voldsomt mange. Det er rundkjøringer på VEA, som vi ser av fasiten våres her. Erik, hadde du lagt, eller har du kjørt gjennom den rundkjøringen? Ja, jeg har det, men jeg har ikke lagt merke til den, så det skal jeg passe på å gjøre neste gang. Ja, du kjører vel det rett og slett? Ja, men jeg har aldri lagt merke til det. Det kommer nå i ettertid, det må jeg gjøre, så jeg ikke har sittet. Det er noen som sier at denne rundkjøringen er for liten for trafikkflyten. Hva mener du så kan dette her? Nei, det vet ikke jeg. Jeg har ikke opplevd det, men jeg synes den er litt vond. Det var jo litt misforståelse av først her med at de kjørte feil. Ja, de kjørte på indre, tok indre. Ja. Jeg, ikke det at jeg lurte på det, men jeg forstår hva de gjorde, for jeg synes den er litt vond å komme inn i. Ja, men jeg får håpe at folk vender seg til det. Nå har jeg 13 meter også, jeg, da, så jeg kjører der. Ja, du har 13 meter, ja. Ja. Det er noen voldsomme buer der kommentarer av og til, for å ta meg i rett fil. Skal vi se, nå skal vi til dagens konkurranse. Vi skal frem noen gang til en plass på Haugalandet. Hvis dere ser hva dette er, så må dere bare si at dere eventuelt ser det. Dere må ikke røpe det, for da har dere ødelagt konkurransen for meg her. Hvor er det vi skal hen i dag? Se på disse bildene her. Jeg går ut fra at enkelte ser det ganske kjapt, andre har ikke sjans. Erik, hvis du skal resonere her uten å røpe noe, ser du det? Jeg tror jeg har kjørt der noen ganger. Ok, Anne-Kjersti, klarer du å snakke uten at plumpe ut igjen nå? Jeg ser hvor det er. Ja, du da? Det kan jeg forvente av bankers, ja, liksom. Jeg går ikke å si det meste. Fadig, du vandrer, kjører ganske mye rundt omkring i distrikten. Ja, men nå er jeg mest sjokk over at Per-Arne ikke vet det, for det er ikke få ganger jeg har suttet sammen med deg over den broen der, altså. Ja, det kan jeg si til deg. Ok, ja. Nå ser vi at det er ikke like lett etter den her, men hvis du ser det, skriv en mail til oss på hid@tvh.no. hid@tvh.no. Så kan det bli du som vinner sjokolade i morgen. Helt til slutt så skal vi vise deg noen bilder. Få de på her nå. Dette er fra Ferkingstad. På Stavasanden heter det der. Og der var det kiting på gang i finvær i går. Og når jeg ser disse bildene her, Erik, etter hvert han der i kiteren her, han lette fra bakken. Nå er det ikke måte på. Du har hørt om sporten går ut ifra? Ja da. Jeg driver heldigvis ikke med denne idretten. Jeg driver med frisbeegolf. Det er litt tryggere. Men det, men det ser ganske kjekt ut. Men det er ganske spektakulært når du letter der. Ja. Tenk sånn bare tar av og fortsetter. Ja. Jeg synes vi skal prøve det en dag, Knut. Ja. Kjør du dere der? Hvis jeg kan filme. Anne-Kjersti, hva er det sprekkeste du har gjort av den type... Jeg har prøvd meg med sånn vann som brett. Ikke vannski, men brett. Men jeg ga meg fort. Ja, du kom ikke særlig frem. Ikke særlig bra det der, ja. Jeg gjorde ikke det. Imponerende å se dette her nede. Det er imponerende å se, ja, men jeg kommer nok aldri til å få oppleve det. Jeg har ikke tenkt å prøve det heller. Fantastisk. Så når strender så der, har dere ikke inn i Søldal det? Nei. Nei, det var skikkelig, skikkelig tøft her, altså. Fader, har du sittet der når de hopper opp på den måten der? Og ja, jeg har sittet en del på det. Du gjør det på ski også, så det er helt fascinerende. For det er enorme krefter og fart i sving der. Så det er, de har god kroppskontroll, og de har god kontroll på denne fallskjermen. Så det er fascinerende og gøy å se på. Absolutt. Så det var altså bilder fra Ferkingstad i helga. Det er Kristian Eidesvik som har sendt oss deg. Tusen takk, Kristian. Hvis du har videoklipp av hva som helst, så må du ikke nøle med å sende til oss du heller. Det er mer enn nok det at du filmer med mobilen din. Det eneste er viktig da, det er at du holder den liggende. At du filmer liggende med mobilen. Ikke holde den på høykant, for da får man sånne svarte rammer på TV-bildet. Så hold den liggende og filmer den til oss, så er det god sjanse for at vi viser det i Haugalandet i dag. Da var vi rett og slett i mål. Vi skal ha noenlunde samme gjengen i morgen. Erik, du kommer. Ja. Per-Arne kommer. Og så får vi en annen dame. Du skal gjerne komme senere i uka, men vi får en annen dame inn. Veronica Simonet Fjell. Hun er kjent fra TV Vest når hun slutter der. Nå er hun aktuelle med show. Frodige, flotte damer på alle måter. Hun kommer til livet opp sendingen i morgen. Men her og nå, takk for oss, og håper du er med oss i morgen da. Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bil & Bort, Oppstygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helgevold,
og kjøkken fra HTH Haugesund.